So, hi, willkommen. Jeg vil vise her i en fil, i en video, hvordan vi jobber med ANSYS og Inventor. Og jeg vil lage en Inventor-geometri, og vil laste op geometrien ind i ANSYS. Der begynder jeg med Inventor. Åbner filen der. Tager lidt tid. Der har vi Inventor. Okay. Det har en 3D-mus. Jeg har, og der vil jeg sige, jeg vil lage en ny part, standard din IPT create. Jeg vil lage en L-profil, som har en længde 35 gange 20 gange 5. Så siger jeg sketch y x y plan, det er interessant for mig. Tager jeg det her, ja, og der begynder jeg at tegne linje. Det vil jeg have om til 35. Der vil jeg egentlig have 5. Skrive størrelse der. Der har vi sagt 35. Tykkelse skal være 5. Fra her til her. Skriver 5. Her har vi samme. Den ønsker jeg har 5. Og der vil vi ha en dimension som 20. Se hvordan det ser ut. 5, 5, 35, 20. Det ser litt rar ut. 35, 25. Men stemmer. Ja, så jeg ferdig med sketchen her. Ja, det ser, jeg vil ha ekstrusjon. Og det vil jeg ha 100 i lengden. 100 millimeter. Ja, da har vi lagt en L-profil, 35, 20, tykkelse 5 millimeter. Da vil jeg lagre det. Så save. Da vil jeg velge M2 ANSYS. Jeg skriver der. Fem gange 20 gange 35 gange 100 vil jeg erstatte. Så da har vi geometri. Nå vil vi se på geometri i finite elementprogram ANSYS. Da har vi da en mulighet at vi går til ANSYS der. ANSYS 15 Workbench. Und på denne måten åpner vi ANSYS med hjelp av Inventor. Vi kan bruke en geometri vi har lagt i Inventor i ANSYS Shell. Da kan vi se. Ja, da får vi informasjon. Vi har en geometri der. Unsaved Project. Vi har en geometri der. Og vi vil lage statiske beregninger. Derfor trenger vi da den delen av ANSYS program. Jeg tar den der med venstre maus og skyver i denne posisjonen der.
Static Structural. So, statische Bereiniger. Ui, verbinde Geometrien fra Inventor mit Geometrie i Ansichtsmodell. Det gjør jeg på den måten. Jeg går her på Geometri mit venstre Mausklick der og forbinde disse to sammen. Så på denne måten vet program at Static Structural skal jobbe med geometrien der. Nå vil jeg se geometrien selv. Nå går jeg på modell, klikker med venstre mausklikk to ganger. Da tror jeg at vi har modell der. Her har vi det. Ja, jeg har en 3D-maus, så jeg kan bevege modellen, som lagt i Inventor i Ansicht. Så har vi geometrien i Ansicht der. Da har vi en oversikt, som viser vi snakker om et prosjekt der. Vi har en modell, hvor geometrien definert. Kan man se, hva står der, hvis jeg vil vite mer. Da står geometrien der field noun i Inventor 5x20x35x100 Punkt IPT, Inventor Part. Ja, wir haben ein Koordinatensystem, der Global Coordinate System. Wir haben hier ein Mesh, zum Visa, wo dann Spänninger in Teilen kann werden verteilt, wie wir die Lage finite Elemente bereinigen. Ja, so, da wird wie enkelte ting er på plass, og enkelte ting da må vi jobbe med. Så nå har vi disse elementene der, og hvis jeg ikke har en 3D-maus, hvis jeg kan ikke bruke min venstre hand, så har vi der kommandos i Ansys, som hjelper oss å bevege alt. Så da har vi pan-kommando, da har vi rotasjonskommando på denne måten. Ja, vi kan definere størrelse på denne måten. Ja. Og vi kan finne element her igjen. Ja. Så på denne måten har vi definert en geometri i Inventor. Og har åpnet Ansys fra Inventor og har importert geometrien fra Inventor til Ansys. Ja. Men det finnes også en måte hvordan vi kan lage en geometri i Ansys selv, og det vil jeg vise i neste videoen.